for entreprenøren og for den enkelte bygningsarbeider, så, så altså, de er vanligvis vant til å ha med seg sitt eget fag, sin, sin tegning, og da har de liten oversikt over de andre fagene. Har de med seg BIM-modellen, så, så ser du alle, alle fagene. De som monterer rør vet hvor ventilasjonskanalene går igjen. Snekkeren vet hva som skal være bakom veggen her. Du kan lett bruke modellen til å, til å fjerne veggen for å se hva som er bakom, eller du kan klikke på de andre objektene for å se hva, hva er det for noe egentlig her som skal monteres etter meg.